Hei, aller først vil jeg si gratulerer med plass i konsentrert behandling. Felles for de som får tilbud om denne behandlingen er at de har betydelige problemer som de har forsøkt å bli kvitt på egen hånd, eller ved hjelp av behandling eller på andre måter, men uten å komme i mål. De fleste har sammensatte problemer, og der angst og depresjon er fremtredende. Som tidligere nevnt så består behandlingen av 3 elementer, og det første det er tiden frem til gruppen. I denne perioden så er det viktig å rydde av veien det som måtte være av hinder for endring. Ingen behandling virker hvis ikke man har tatt et valg og bestemt seg for at man skal gå videre og bli kvitt problemene. Og det er heller ikke sånn at noen behandling virker hvis ikke man rydder plass i hverdagen sin, sånn at man kan være med og gjennomføre behandlingen. Så kommer de 4 dagene som er satt av til konsentrert behandling, og etter det en periode på 3 uker, der man på egen hånd følger en plan som er utviklet for hver enkelt deltaker, og hvor formålet er å sikre at den endringen man har oppnådd blir en naturlig del av hverdagslivet. I forhold til de dagene som er satt av til konsentrert behandling, så sier vi ofte at dette er individuell behandling, men gitt i et gruppeformat. Men hva mener vi egentlig med det? For at en behandling skal virke, så er det helt avgjørende at den skreddersys og tilpasses den enkelte. Samtidig så er det sånn at all virksom behandling for en rekke lidelser inneholder de samme elementene. Skal du bli kvitt et angstproblem for eksempel, så innebærer det sånn som Espen sa, at en må våge å møte de tingene man frykter. Gjennom å delta i en gruppe så kan man både få individuelt tilpasset og skreddersydd behandling, samtidig som en kan se hvordan dette gjøres for andre som har lignende problemer. Og denne kombinasjonen ser ut til å være svært god. Mens den typiske tilnærmingen er å spre behandlingen over betydelig tid, så gis hovedbehandlingen her i løpet av noen få, men konsentrerte og påfølgende dager. Og dette ser ut til å gi betydelig gevinst ved stor endring, og endringen kommer raskt i gang. Vi skal bruke de dagene som er satt av til behandling på best mulig måte, og vi gjør derfor en grundig utredning i forkant. Du må fylle ut alle skjemaer, og informasjonen vi får fra disse er helt avgjørende for å sikre at vi tilpasser behandling til deg på best mulig måte. Som en del av forberedelsene så vil vi at du tenker gjennom og skriver ned eksponeringsoppgaver som du tror kan være spesielt nyttige å gjennomføre i løpet av behandlingen. Vi vil at du spesielt skal tenke gjennom hvilke oppgaver du tror vil gi størst endring. Og dette er oppgaver som lidelsen din selvsagt ikke vil at du skal gå løs på, men som like fullt kan være avgjørende for å sikre at du kan bli frisk. Gjennom behandlingen så har vi et klart felles mål, og det er at du skal bli kvitt lidelsen. Og det kan vi kun klare hvis vi jobber godt sammen som et team. Det innebærer at vi sammen skal hele tiden ha fokus på å finne gode oppgaver for å bryte med lidelsen, og ta ansvar og hjelpe hverandre til å se at vi hele tiden beveger oss fremover. Vi skal hele tiden ha fokus på å klare å gjenkjenne det mønstret lidelsen utgjør, og klare å bryte med dette. Det er ingen deler av behandlingen som vil være overraskende eller uforutsigbare. Du vil være i førersetet, og det vil legges til rette for opplevd mestring. En av våre viktigste oppgaver er å hjelpe deg til å gjenkjenne de kampene som du må ta, og så støtte deg underveis. Så hva skjer i løpet av de konsentrerte dagene? Jo, det første er at det er helt avgjørende at du setter av den tida, og at det står i fokus. Dette gjelder også på ettermiddager og kvelder. Dette innebærer at du ikke kan ha andre oppgaver eller forpliktelser, og det er helt avgjørende at alle deltakerne får med seg alle elementene av behandlingen. Den første dagen så gis det en detaljert beskrivelse av hva behandlingen består i, og det gis også forklaring på hvorfor de ulike elementene er viktige. I tillegg til dette så lages det en plan for hver enkelt deltaker som består ut av oppgaver en tror vil være spesielt nyttige. Den andre dagen så går vi i gang med treningen, og den vil hele tiden tilpasses det vi forventer vil gi størst endring. Hele dagen er satt av til eksponeringstrening, og siste kontakt med behandler vil ofte være i 9-tiden på kvelden. Den neste dagen er en videreføring av dag 2, der en fortsetter å gjennomføre skreddersydde eksponeringsoppgaver. Ettermiddagen den dagen så gis det tilbud om en forelesning for familie eller andre som en måtte ønske å invitere. Og der informeres det mer om lidelsen, men også om behandlingen. Mange opplever at dette kan være veldig nyttig, ikke minst for å sikre at de rundt en da vet mer om
hva som er gunstig og hva som er mindre gunstig for å bidra til varig endring. Siste dagen så planlegges veien videre, og det er helt avgjørende at man etter den konsentrerte behandlingen fortsetter med planlagt og systematisk trening. Og dette for å sikre at endringen man oppnår blir en del av dagliglivet. De første 3 ukene så følger vi godt med fra sidelinja ved at du følger en plan for daglig registrering og rapportering. Du vil motta rikelig med informasjon om alle de praktiske detaljene rundt oppstart. Til slutt så vil jeg gjerne gratulere deg med et veldig godt valg. Og i tillegg så vil jeg ønske deg hjertelig velkommen til behandlingen.